Hei, jeg heter Kristine Li. Jeg er 23 år og studerer juss. Og ved valget 14. september så er jeg kandidat for FRP. Jeg er ungdomskandidat både til Førde bystyre og til fylkestinget i Sogn og Fjordane. Hvis du er opptatt av en trygg og verdig eldreomsorg, hvis du er opptatt av kvalitet i skolen, og hvis du er opptatt av en positiv folketalsutvikling for Sogn og Fjordane, jo da kan du stemme på meg og FRP. Når du skal stemme ved valget i høst, enten om du skal forhåndsstemme eller om du stemmer på valgdagen, så kan du ta stemmeseddelen for FRP, og så kan du sette et kryss ved siden av navnet mitt på nummer 4 for å gi meg en stemme. Jeg håper at du velger å stemme på FRP ved valget 14. september. Hvis du likevel skulle velge å stemme på et annet parti, så kan du fortsatt gi meg en personstemme ved valget. Det du gjør da, er at du tar stemmeseddelen og snur den på baksiden, og der kan du skrive navnet mitt og FRP, og på den måten bidra til at jeg kan komme inn i bystyret og fylkestinget. Lykke til, og godt valg!